Ja, jeg skal altså lese et dikt som heter Bo på Briskeby Blues. Briskeby, bydel vest i Oslo, Uranienborg menighet, utgjorde i sin tid to husmannsplasser under Frogner gård, mellom Holteløkka og Uranienborg i nord, og bondejordet i syd, frasolgt i 1860-årene. Området var som en liten landsby i det grønne, helt isolert fra bybebyggelsen, til det ble innlemmet i byen i 1878. Den eldste bebyggelsen i Briskebyveien er fra første halvdel av 1800-årene. Den gamle trehusbebyggelsen er nå omtrent forsvunnet. Fra Oslo byleksikon, 1966. Jeg vet ikke riktig hva jeg skal begynne med, men om jeg sier det er en sprekk i mitt tak, så er det sant. En gang, og det kan ikke ha vært så veldig lenge siden, var jeg så glad at jeg hoppet i taket med knokene først. Fremdeles kan jeg stirre opp og se merkene etter knyttneven min i taktapeten. Men hva det var jeg var så glad for, er glemt. Jeg bor på Briskeby. På Briskeby er greit å bo. Her er billig å bo. Sentralt, fredelig og med hyggelige folk på alle kanter. Slikt et trivelig gammelt hus er det jeg bor i. Med alskens krinker og utspring. Brunmaling som bobler seg til i de underligste mønstre. Jeg har egen trapp som skal vaskes, annenhver uke av meg, og annenhver uke av Mattstuens. Fru Mattstuen er kanskje en smule mer påpasselig her. Hun bærer litt over med poeten, tenker han. Jeg har koselig inne, et lite kryp inn, lavt under tak og skrått ned mot den ene veggen, i brunt strietapet. Bokhyller, stereoanlegg, perlegrå telefon, 44-50-27, og bilder på veggene som jeg har fått av Karl og Lena og Åmund, av Sverre og Sissel og Per. Ingen fare så lenge huset står. Med bokhyllet til vegg har jeg delt av en liten kjøkkenseksjon. Skaper og vask, benk og kjøleskap. 200 meter til posthus den ene vei. 200 meter til pole den andre. Mellom der, de butikker som trengs. Bank og bokhandel litt lenger ned. Trikk som stanser på hjørnet. Og steinblokkelender opp bakken til Uranienborg kirke og Uranienborgparken. Plattformen øverst bruker jeg gjerne til tenkestein. Og går jeg litt lenger bort, kan jeg se inn til Egil og Ane, om de er hjemme, Holtegata 14. Men det står ikke lenge. Det er et trehus. Det skal snart rives. Nabohuset røyk nå på forsommeren. Det var så fint i farven. Trikkeblått. De rev det på 4 dager. Og utenfor mitt vindu ser jeg det nye huset skyte i høyden. Huset i betong. Jeg snek meg selv inn på tomta en natt i juni. Krøp over tak og hoppet over gjerder. Det var noe ekkelt. Byggingen der, huset av betong som skulle skjule min utsikt til syrenbuskene i President Arbids gate. Jeg hadde tenkt å ta meg til toppen av bygget, men kom ned en trapp i stedet, til en kjeller med piplende vann, avløp, stålrørsarmering, surklende lyder i natten. Var det enda en kjeller under denne? Jeg husker hvor dypt de gravde før de begynte å bygge her. Byggekrana som svinger kjempesylinderen med støpemasse
rager nesten like høyt som kirkespire. Jeg mintes en notis et sted fra om nyfødt unge gjenfunnet i støpemasse, barnelik. Hvorfor gjorde jeg det? Huset som skyter og skyter i høyden. Gladarbeidere bærer planker på skulderen som solen lyser gule på dagtid. Ja, jeg sitter ofte og ser ut. Dette huset som vokser og vokser i bildet. Han som plystrer bestandig har skiftet tema fra lykkelige gatan til congratulations. Så han bøyd over en spiker nå. Skyggen av byggekrana kastet mot nabohusets enorme mursteinsfasade. Jeg satt der og tenkte. Her sitter du i et hus av tre. Om få år kan du gå forbi med dine barn. Om du får noen. Ja, jeg får. Pek og si at der bodde far en gang. Huset i betong da vil ha lite til felles med trehuset nå. Om få år går kanskje en betongmur tvers gjennom magen på deg, der du sitter nå. Så dette er ikke et blivende sted. Og der borte bygger den store entreprenør, men ikke for deg. Ikke for folk, men for slike som kan betale. Den slags hus er beregnet på fienden. Hvem andre har råd til å kjøpe 56 kvadratmeter? Stor stue, solvent balkong, sovealkove, fullt innredet kitchenett med kjøleskap, pluss pluss, peis i stua og teppe på gulvene for 170.000 norske kroner til odel og eie. Jeg ringte selv advokaten forrige dagen og spurte garasje og alt. Skrev et dikt om det. Nå hadde man riktig nok tenkt på, sa Upp, han jeg leier oss, angående husrekken her ut mot Briskebyveien, og bevare fasaden mot gaten. Modernisere og legge inn klosett og sentralvarme og i stedet reise et tårnbygg midt inne i kvartalet for å ta vare på litt av det gamle bypreget, slik som nede ved Damstred og Telthusbakken. Ingen dum idé. Forkastet underveis. Gata skulle utvides. Bilene trengte mer plass. Slik er det foregår. Fienden overtar bykjernen, og vennene spres langs horisonten. For vanskeligere å kunne omgås. Et hvert opprør holdes i tøyle ved å la folk jobbe tiltak og omtanke av seg for å kunne holde tak over hodet. Hvordan skal et anstendig menneske kunne tjene til å flytte inn for 170.000? 56 kvadrat? Nei. Man kunne fristes til å uttale seg om verden av mindre. Denne verden av betong vi bygger opp og bygger opp. River alle trehus og utedoer. Overser sykkelstier. Nedlegger trikkeruter. Skal ha breiere gater. Flere biler. Kortere jobbetid og mere ståler. Folk flytter ut og fienden inn. Livsforsikringsselskaper og skipsredersønner. Speilglassruter og glatte fjes. Nei, jeg har ikke noe tru på denne byen. Vi har skoger i utkanten, men ingen hus å bo i. Jeg har ikke noe tru på dette landet. Gnore, kongerike Gnore. Gjerne for meg. I andre byer, i andre land, river man også gamle trehus man er glad i for å gi bilene plass, men man bygger dem opp igjen, planke for planke, 3 meter lenger inn. Det skjer i Moskva. Kunne det skje her?
Nei, det er bare et spørsmål den får svare som føler seg kallet Enerhaugen var også et sted på Briskebyveien 3, tomta bak Velhaven, redaktør Skavlans gamle bolig, et menneske har forsommeren gått til å rive huset. Snart rykker pengefolka inn. Sheraton-konsernet skal ha dollarhotell. Velger naturlig den fineste tomta. De betaler vel best, vil jeg tro. Hvem kan stå seg mot penger i dag? Det koster å ha gamle hus stående på. Verdifulle tomter. Vi har ikke råd til å la husene stå. Nei. Rive alt som smaker av by. Jeg skjønner alle argumenter. Jeg skjønner Velhaven der han sitter. Med hånden på kinnet, den andre på hjertet. Og ene foten halvt kantret over den andre. Stirrende tomt ut mot hvor Camilla Collets vei ender. Det er ikke bare Camilla det er krise med. Det er krise med verden, ikke mindre. Og nå har noen rappet den ene ryggstolpen i stolen der han sitter. Den sto løst på skeive for en tid siden. Senere så er den fjernet. Ja. Jeg har selv stått på bakken foran ham og stirret opp i hans triste ansikt. Hans vakre ansikt. Resignasjon er også en blomst. En blomst av sten. Visst er det en traurig historie det hele, men likevel jeg tenkte Johann Sebastian, venn begre om. Slipp taket der nede på havbunnen. Du er ikke død, du lever ennå. Ja, du husker vel jeg var oppå deg forrige dagen og klappet deg på kinnet, gamle venn. Jeg var kanskje litt nærgående der. Du liker vel ikke den slags du. Men du vet, verden er jo like jævlig nå som i din tid. Bare vent. Så skal du få sitte med skvaldrende kvinnfolk, hysteriske feite med brei aksang på benkene nedenfor deg. Ingen Briskeby-preik, men damer i rosa med fjollete hatter. Så vi får alle vårt. Jeg skal ikke klatre opp på deg mer, men nøye meg, så mange før meg, med å stryke deg litt på foten. Blanke, gode, irrfrie foten din. Det har du vel ikke noe imot. Vi er mange som sitter og kantrer fot som deg. Og setter pris på deg slik du er. Vi søker trøst når vi er litt triste hos deg. Som ikke er mindre trist. Så blir det et fellesskap. Din del av gleden vet du selv mest om. Men vår blir større en smule. Og det kan trenges ved tanken på all verdens umulige trikkenedleggelser. La bare fienden rykke inn. Han vil likevel aldri ha sansen for foten din. Og piletreet, se, som har fått blader foran ditt blikk. Det finnes en virkelighet, det finnes en virkelighet, og den er ikke av betong. Den er i rørelse hele tiden. Derfor er det du ikke mer får se de gamle tohjulakslede trikkene fra tiden før Første verdenskrig, Siemens-trikken. Der han kunne stå ute på tilhengeren og hoppe av i svingen. Ingen trikk går slik i sving som Briskebytrikken. Tenk bare etter. Først svingen Bogstadveien og Holtegata. Så den krappe, mest berømte, Holtegata Briskebyveien. Så ned Briskebyveien over Riddervolds plass forbi deg. Gamle kalosj, du har vel et øye for trikken iblant. Midt i din sorg, hva, Johan? Det må du ha. Trikken er en lystig fyr, og på vårt parti, vet du, den vil ingen katt fortred. Så er det nok en sving. Riddervoldsgate, Inkognitogate. Der en kan se rytteren gjennom rumpa på slottet.
Før siste sving ut på Drammensveien og bort fra våre domener, det Briskebydrikken det. Første trikk fra sentrum til Majorstua. Ingen hestesporvogn, men anlagt av Kristiania elektriske sporvei i årene 1892 til 94. Så den har gått lenger på Briskeby enn noen av oss to har sittet her. Men ikke vi fellesskap nå sender en vennlig tanke til din hugger og skaper Gunnar Utzon og avdukelsesåret 1908. Mangt var annerledes da. Det vet du mer om enn jeg, men visste du som jeg vet at trikken i begynnelsen gikk helt ned til Parkveien før den svingte retning Drammensveien? Jo da. Dette ble flyttet på av kong Oskar den annen på grunn av de forstyrrelser den elektriske sporvognen forårsaket ved statsrådsmøtene som den gang fant sted i Parkveien 45. Kongen fikk like godt anbrakt hele stasen et kvartal opp. Det var tider det. Trikken gikk med en simplere tilkobling da, ikke våre tiders lett justerbare pantograf, men en eneste kontaktstang festet med en snelleanordning til ledningen over. Her opp har fortalt meg om det, hvordan de som guttunger ved tiden omkring første verdenskrig rullet snøballer store og digre og tunge. Og la dem på plass over trikkelinja ved steingjæreplattformen utenfor kirken. Ja, der jeg selv iblant står og funderer nå. I et så hva planene var for Briskebyrampen da trikken kom. Trikkestans i vinterkulla og konduktøren ut med gassbluss i hand, bannet og svertet og strevde med å bringe kontakten i orden igjen. Verden er grym, Johann Sebastian, den gang som nå. Og trikken like himmelblå. Du vet, Briskebytrikken, det var blåtrikken det. Ikke alle trikker var blå, det fantes grønne og brune, men Briskebytrikken har alltid vært blå. Det er noe riktig i det, synes jeg. Trikker skal være blå slik. Det er ikke trikkens skyld at det står slik til som det gjør med verden og virkeligheten. Og glem ikke de tohjulakslede, de åpne trikkene, de holdt lengst ut på Briskeby. Like til lørdag middag, 22. juni 1968. Nå skal alt foregå inndørs på trikkene. Får vel finne seg i det også, det går nok. Vi skal alle stirre samme vei på de nye høka-trikkene med to benkseter på venstre hånd og en benkseter til høyre. Slippe se de tomme blikka trøtte folk etter jobben og den vesle jentungen som sier sannheten ufordervet og skingrende lytt til sin mor som rødmer og går av med vesla på neste stoppested. Nå kan vi alle stirre rett fram og bedre slippe se hverandre. Det er like bra slik, og ingen konduktør skal kunne smekke med luka ut i de som står foran. Og ingen skal kunne stå foran på tilhengeren og speile seg ruta på første vogn og kontrollere brunfarven etter påske. Nei, det finnes nok av speil i byen likevel. Det var deg den paraderte for på sin siste reis, Johann Sebastian Kammermeier Velhaven. Så vi skal nok stå over dette også. La meg bare gi deg et siste bilde til. Det er av fru Andersen som hadde ku i bakgården hos Albinup. Ja, det må ha vært omtrent på den tiden da du ble avduket. Den nuværende upp har fortalt meg om det, at aldri glemmer han synet av fru Andersen. Selv var han bare guttungen da, foreldrene kommet fra Värmland ved århundreskiftet. Ja, faderen var Albin Upp.
Briskeby kull- og vedforretning. Der altså, der jeg bor. Aldri glemmer han syn av fru Andersen om morgenen, med kua på vei til bondejordet. Det dumpa der Gyldenløves gate nå går, og ved kveldsleite tilbake igjen. Etter lang og lykkelig dags gressing mot kveld, traskende nedover Briskebyveien, husene de, samme som nå som omtrent, skjønt en del færre biler da, og fru Andersen først, tidlig i dette århundre, med kua daltende etter, og en svingende hale til slutt, i det kone, ku og hale, runder porten inn til Albin Upp for kvelden. Slik var altså det. Jeg tror vi setter punktum her og sier god natt til fru Andersen her, vårt flyktige bekjentskap. Sier god natt til herr Velhaven her, vår mer permanente venn. God natt til herr og fru Upp og kong Oskar den annen. God natt, god natt. Og går opp trappa til det egne bo. I ytterligere nogle funderinger over den tohjulakslede fortid vi kom fra, og den mer betongsikre fremtid vi synes gå i møte. Med et siste glimt av sprekken i taket kan hende, og pleie våre planer om at her skal alt pusses opp, males og lakkes før kåken rives. Skal skuta ned, så skal det skje med flagget til topps. Til noen også har visket poeten godnatt. Godnatt.